Jeg har fått meg en rosa nøkkel, nydelig. Og jeg har kjøpt meg en sånn her dritt til å ha på nøkkelen. Hva er det her? I hvert fall, god morgen og velkommen til en ganske spontan vlogg, vil jeg si. Jeg drar til Gol i dag. Om sånn 4 timer eller noe kommer Tor Olav til Oslo og henter meg. Han skal på et møte i nærheten, altså. Han kommer ikke helt hit på for å hente meg. Selv om jeg hadde fortjent det. Jeg er i hvert fall på vei til legen nå, fordi de 2-3 siste ukene så har jeg hatt så sinnssykt sånn dødsangst, og jeg tror at jeg er så syk på grunn av det ene og det andre, så jeg har bedt om å få ta masse blodprøver for å se om jeg er en frisk person. Takk Gud for at det ikke gikk an å skrive så sykt mye i den der søknaden på hjemmesiden deres, hvor man kunne skrive hvorfor man hadde lyst til å dra til legen. Fordi da hadde jeg skrevet jeg tror jeg har hjernesvulst, fordi jeg tror helt oppriktig at jeg har hjernesvulst. Jeg er sånn nummen av og til på kinnet, har vondt i huet, jeg har fått øresus, alt skjer liksom på høyre side, og det er så irriterende. Så nå så skal jeg i hvert fall til legen, det er det jeg starter dagen med. Jeg hadde egentlig planer om å ikke dra, fordi jeg våkna opp i dag og tenkte sånn, fuck it, det her klarer jeg ikke. Men så tenkte jeg, fuck it, bare press deg ut. Og så får vi se om jeg snur på veien eller ikke, men jeg tror det går bra. Nå så har jeg kommet innom jobben til Tønje, fordi vi skal si ha det før jul. Ja. Herregud, det høres ut som at vi skal flytte fra hverandre og aldri se hverandre igjen. Ja. Jeg har kjøpt meg en carbonara. Smaker egentlig ikke carbonara. Hva har du kjøpt deg? Spagetti og kjøttboller. Ja. Litt lady og landstrykeren. Ja. Så her har vi vårt siste måltid sammen. Før jul. Det blir hyggelig. Nei. Ja, det blir godt å slippe å se det. Er det et sted som er koselig, så er det jul i Oslo. Klokka har i hvert fall blitt 3 nå, og jeg må skynde meg hjem, fordi Tor Olav kommer om en time, og jeg skal dusje, pakke ferdig, rydde, vaske litt. Det var veldig hyggelig å bare sitte og snakke med Tonje. For Tonje jobber på Kjell & Company, og hun drar ikke på juleferie før i morgen. Og siden jeg drar i dag, så tenkte jeg at nå er det jo veldig hyggelig å bare sitte og spise litt lunsj eller middag. Men nå må jeg i hvert fall skynde meg på trikken. Komme meg hjem og få gjort det siste jeg skal før jeg drar til Gol. Og det blir hyggelig å dra til Gol. Og i morgen så skal jeg sove hos mamma til lørdag. Det blir veldig hyggelig. Den ser full ut, men det skal enda mer dritt oppi der. Her så har jeg gavene til mamma. 2 stykker. Og så her så har jeg gaven som jeg har fått av Markus. Oh my god, den er blytung. Lurer på hva det er for noe. Ja, jeg kommer bare til å pakke nå, og så ses vi når Tor Olav kommer! Å, det blir kjempegøy, og det er så chill. Jeg håper han parkerer utenfor døra mens jeg slipper å gå. Hadde leilighet. Ses ut i jul. Mwah. Hallo? Hei. Kommer du hit og henter meg? Så snill du er da. Skal du være med? Kan man få denne special treatment? Jeg trodde bare gavene skulle til Gol. Ja. Så morsom. Nå har vi tatt oss en pitstop innom Sundvolden Hotel for å spise dagens hovedrett. Det ser jo digg ut da. Det gjorde det. Vi er også veldig glad i musikken her. Men det her er i hvert fall kylling av noe slag, selv om det ser ut som tortillaschips. Og potetmos. Puré. Ja, det ser ut som potetmos. Ja, det gjør det. Eller det ser ut som rømmegrøt, egentlig. Ja, kylling med rømmegrøt. Kylling med rømmegrøt. Klokka er 1:30, og jeg våkna for en halvtime siden. Når jeg kom hjem i går, så var klokka 10:30. Så jeg var ganske sliten, så jeg og Trola vi satt bare opp og snakket litt i stua. Og så gikk jeg ned og redigerte ferdig den ryktige videoen som dere nå har sett. Jeg satt faktisk oppe sykt sent i natt. Til sånn 4:30 eller noe. Og så så jeg på jul i Blodfjell. Fordi det er så sykt mange som bare... Det er så digg. Fordi hver gang jeg er her, så sovner jeg så fort, og jeg sover hele natta. I natt så sover jeg hele natta, fordi jeg har skikkelig problemer med å sove. Jeg våkner alltid sånn 5-6-7 ganger midt på natta. I dag så skal jeg så til mamma, og jeg skal sove hos mamma i natt. Det blir hyggelig. Det har ikke jeg gjort siden jeg var 14 år, eller siden jeg flyttet, tror jeg. Helt ærlig. Så det blir hyggelig, så da skal jeg ha med meg gavene hennes.
Pluss gaven til tante. Og så har mamma gavet til meg. Det er dritmasse snø her. Liksom, hva faen? Ja, men nå skal jeg få gå og spise litt. Herregud, jeg suger til å vlogge. Klokka i hvert fall 12:18, og det den 22. desember. Og jeg har sovet hos mamma i natt, og det har føltes veldig bra. Jeg og mamma, vi lagde pizza i går. Vi satt og snakket, og så film. Det var veldig hyggelig. Det er veldig rart å sove her igjen. Fordi jeg har ikke gjort det siden dagen jeg flyttet ut, er jeg veldig sikker på. Det er litt surrealistisk å være her og våkne opp her, egentlig. Først så skal jeg i hvert fall gå på do og sånne ting. Rett meg, kanskje lurt. Jeg var en ganske stor Nemi-fan da jeg var yngre. Dette er den gamle pulten min som mamma pusset opp og malte. Og ja. Jeg var dritfan av å ha masse klistremerker, så det har jeg drøssvis av. Jeg var også en veldig stor fan av Penny-bøkene. Jeg var Penny-medlem. Herregud. Ringnes Herre på VHS. Kødder du, eller? Her, ja. Hest og hest. Jeg var veldig hestefan. Jeg hadde også en periode i livet hvor jeg kjøpte tåteflasker. Og så drakk jeg de. Melk og sånn. Jeg var kanskje 13. Hva faen slags barn var jeg egentlig? Her er min gamle videregående. Mine tre tror jeg er verste år i hele mitt liv. Eller to år da. Oppe her så utgangen så gikk vi alltid ned her. Og den steinen der så sto vi alltid og røyka. Skikkelig badass. Pleide vi å gå fra den steinen og så gikk vi ned her. Og så var statuen her nede. Og så pleide vi å kjøpe røyk av en fast mann som jobbet der. Som alltid solgte røyk til mindreårige. Husker jeg veldig godt. Nå er jeg i hvert fall på vei til senteret på Gol for å handle inn en julegave. Og nå greier til mamma. Tante har kommet. Klokka har blitt sånn 13:45 kanskje. Tante kom for en time siden. Skal være hos mamma i jula, så jeg fikk hilse litt på henne og hengt litt med henne og sånn. Og så... Ja, jeg går her. Åh, jeg vil egentlig ikke gå i sentrum. Og så om en drøy time så stikker jeg opp igjen til Ingen Utrola, for det er fisk til middag. Gol sentrum er ikke så stort, det er liksom, det var det, og der ligger senteret vårt. Kremmartunet. Det er kreativt. Jeg har vist i en tidligere vlogg, men der ligger barneskolen min, styggeste bygningen ever. Men nå skal jeg inn på senteret. Ja, jeg har i hvert fall kjøpt julegave til lille gutt. Han skal egentlig få, fordi i Oslo så er det sånn her trampolinepark, så han skal egentlig få en sånn tur dit med meg. Men så er han jo 5 år, så det er jo litt stas å få noe i hånda på selve julaften. Rart å gå her. Det er noe helt annerledes. Da jeg var 14 år og bodde her enn da det å være her nå. Med den kanalen jeg har. Merker forskjell, og det er fryktelig ubehagelig. Så som i går da, så var jeg på Rema 1000, og da var det 4-5 unger som tydeligvis hadde sett på kanalen min. Det stresser meg så sykt når jeg merker at noen kjenner meg igjen, men ikke kommer bort. Fordi da er det veldig sånn at de følger etter på en måte. Sånn når jeg var på matbutikken i går og skulle handle inn til pizza. Så hver gang jeg snur meg, så ser jeg noen unge, og så snur de seg inn og later som at de ser på et eller annet. Det stod en gutt på 10 år og så på bleier, eller sånn. Det er sånn, jeg er jo ikke dum. Jeg skjønner jo at... Og misforstår meg rett. Jeg er jævlig takknemlig for det jeg har, og for mulighetene jeg har, og så videre. Men det er den der jævla angsten, altså. Jeg blir så jævlig redd. Så jeg glemte å kjøpe ingredienser. Enkelte ingredienser til pizza, liksom. Fordi jeg blir så stresset. Så det er noe jeg driver og jobber med, og jeg vet ikke helt hvordan jeg skal takle det. Og det var litt sånn nå, altså, når jeg var på Krammartunnet, så var det litt sånn... Men det går fint. Nå skal jeg til mamma. Det er lille julaften i dag. Og du vet at du er en dårlig YouTuber når du har filmet
3 dager i strekk, og kameraet ditt enda ikke har trengt å lades. I dag så er egentlig planene, fordi vi skal ikke feire jul eller julaften i huset. Men vi skal opp i hytta til broren til Ingunn, som vi var i fjor også. Som er en gigantisk svær hytte, og jeg gleder meg helt vilt til å dra opp dit. Og drar opp i dag. Og nå kommer vi mest sannsynligvis tilbake enten tirsdag eller onsdag. Men broren til Ingunn sitter fast i Spania akkurat nå, så vi vet ikke om vi kommer til å dra opp dit og være der som han kommer, eller om de skal vente til han kommer. Jeg har ikke peiling. Men planen er i hvert fall at vi skal opp på den hytta i dag, og så vil jeg bare se hva som skjer i løpet av dagen. Men i hvert fall, enda en digg natt, har sovet som et barn. Sovnet dritsent, som vanlig, fordi jeg vet ikke av en eller annen grunn, så har jeg fått skikkelig sånne her dilla på, sånne her prison-greier, og barn som får life sentencen, livsdommer da. Og natt til i går så satt jeg så på, det var en 13 år gammel gutt som hadde myrdet bestemoren sin eller noe sånt, og kappet henne opp i flere biter og helt syre på henne, og altså, ja. Og han fikk livsdom. Det var også en fyr som var 15 år, og han drepte 2 stykker, og han fikk dødsstraff. Som 15-åring. Vi burde være jævlig glad for at vi er født og oppvokst i Norge. Og at det ikke er så strengt her. Så ja. Hva mer er det som skjer? Ikke så mye. Klokka er 1:50. Og jeg har nesten akkurat stått opp. Men ingen utrolig vet at jeg er ikke en early bird. Jeg har kommet ut hele tiden hvor jeg står opp tidlig etter D-Way, så det er deilig. Nå har jeg min døgnrytme igjen, hvor jeg står opp 2 og legger meg 4 på natta. Nå er det døgn til jeg kan åpne pakken min på julaften. Men jeg er sikker på å lage meg noe mat. Jeg er så lei meg for at jeg suger til å vlogge, men det er bare at det er så vanskelig når jeg er her, fordi at Tor Olav er den eneste som har sagt at det er ok å være på kamera. Jeg gidder ikke gå rundt og vlogge her oppe når Ingunn og lille gutt er her på en måte, hvis du skjønner hva jeg mener. Og jeg ville ikke vlogge da jeg var hos mamma, liksom, og sånn, ja. Så, that's why. Men nå går jeg på å lage meg litt mat. Nå har vi pyntet juletre. Så koselig. Lille Puttiplott har fått sitt eget juletre. Fy faen, ja. Det er det ikke hvem som helst som får av. Men det er kult da. Det står ikke på glitter, for å si det sånn. En glad glitter. Men det er kult da. Det er som en tegning. Det er sånn det er fint uansett, fordi det er et barn som har gjort det. Og nå så skal vi opp til foreldrene til Tor Olav for å spise. Hva vi skal spise for noe? Syltelapper? Mhm. I hvert fall mange du skal gjøre på det. Jeg skal ikke det. Men alle pleier å lage andre retter til meg. Du er bortskjent. Er jeg bortskjent? Se på det lille juletreet din egen sønn har fått i en alder av 5. Ja. Er det jeg som er bortskjent? Ja, du har ville lage juletreet, er det bra å si. Jeg har lyst på et glass melk. Jeg vil også være bortskjent. Hva er det jeg pleier å få servert hvis ikke jeg vil ha syltelabber da? Ja, da er treet pyntet ferdig. Altså, oh my god. Blir ikke han fornøyd nå, så vet ikke jeg. Nå skal vi i hvert fall straks opp til foreldrene til Tor Olav, som jeg sa i sted. Og vi skal spise tigmat, og så skal vi kjøre opp på den hytta. Som vi skal feire julaften og sånn i morgen på. Så vi må egentlig gå og pakke og sånn. Da har vi fått pakka, nå kommer jeg til Olav der straks, vi har 2 biler. Vi har fått pakka alt av gavene og sånn nå. Vi har akkurat vært og spist, det var dritgod i dag. Nom. Og nå så skal vi opp på hytta. Jeg må snakke litt høyt for det at han vifter. Vi skal opp på hytta, Alman, og det blir, jeg gleder meg kjempe mye. Jeg har kjøpt meg godteri til redigeringen. Takk. Takk. Nå så er jeg tilbake på hytta, som vi var på i fjor, og jeg har det samme rommet som jeg hadde i fjor. Og til dere som ikke har sett
denne hytta her. Altså, gud. Ja. Hæ? Det er Ingunn sine. Hun kom med joggesko. Beklager for at det har vært så sykt med dårlig vlogging. Men jeg har gitt dere grunn til hvorfor. Så... Men vi ses igjen om noen dager til en julaften-vlogg. Jeg gleder meg veldig mye til å filme den. Så håper jeg dere kommer til å like den også. Og så snakkes vi i neste video.